Hallo alle sammen, og velkommen tilbake så til en ny episode her på Thor og Kevin sin naboserie. Ja, dårlig vær i dag. Det tordner og regner, og er bare rett og slett surr. Og der kjenner det enda mer surr inn på gårdsplassen min. Han der, ass. Så der, ja. Igjen kjørte han beint over låbrua mi og utla bøttpannen på bilen sin. Sånn er det å være, Kevin. Ja, sånn. Dø, kom hit. Fordømmede. Kevin! Ikke gå døra der. Skvatt du? Nei. Å, jo. Du skvett jo ikke. Hva du har hatt på deg til jakke i dag? Flate. Du prøver å være sofistikert, du. Ja, for jeg er det. Nei, det er du ikke. Ja, hva hadde du vært hos det også? Glatt. Blaut. Nei, det var ikke det. Jo. Helt tørt hos meg. Det skal regne flate med frem til klokka er 9, så skal det gi seg. Ja, ok. Og så er det regn om et par dager frem i tid, da skal det regne og regne. Og, åh, det skal bare være regn, Kevin. Det blir ikke snø i år, tydeligvis. Nei, tydeligvis ikke. Så, det er ikke stopp i seken min. Hvor er setoren da? Den må du huske selv hvor du har sett den, for den står på lovaen etter dine kromspring siste gang. Oppå lovaen! Åja, slapp av du har dunglet der! Lol! Ja, som jeg skal fore med da. Tenker jeg. På lovaen? Ja, fordi at... Jo, fordi at du kjørte inn der og velta. Nei! Det gjorde du! Har jeg gjort det? Ja. Det der, jeg står lang balle her. Det var jo det som var prosjektet dine forrige gang. Du velta jo alle stad. Åh, var det sist? Ja, det var det kanskje, ja, lol. Etter vi hadde presset bunt, så drev du og raset rundt og trynet, og bare drev med tull. Åh. Men da må jeg finne buntepiggen min, og så må jeg finne løddet mitt. Løddet mitt vet ikke hva jeg er. Hello, du. Hello. Åh, gjerne. Buntepiggen min står der. Da er det greit. Da er det bare lødd, da. Du, ikke kjør med i ræva. Jeg har ikke med deg. Du er gæren. Nei, nei. Du kan finne den foringsvognen du nå. Ja. For den er du som har sett bort. Den vet ikke hva er den, faktisk. Nei, ikke jeg. Nei, jo, jeg ser den. Er den inne her, kanskje? Jeg ser den. Jeg har på loven. Du har sett den før i dag, du, da. Sånn. Jeg er opp der igjen, da, for du med det. Det må du. Så der, ja, kjem gærningen selv. Åh, hadde det første du hadde gjort i dag trynet, og jeg hadde skratet. Nei, det hadde vært hyggelig å hjulpe meg. Lol. Men folkens, det bare sier ifra, vi har tydeligvis et eller annet serverproblem i dag, så vi har litt lag. Jeg ser det skinne gjennom, så hvis det blir plagsomt å se på, så beklager jeg. Men det er bare et eller annet som foregår. Gudene vet hva det er for noe. Jeg har i hvert fall sjekket alt, og alt er det å gjøre den. Men huks på å ta i kraftmjøl da, hvis det er tomt. Jeg har gjort det. Bra. Gamla. Du er gammel, du. Skal vi se. Hente rundball. Først da. Nå skal jeg ut og si, å nei, vi har jo nesten ikke hatt rundball. Det har vi. Du driver og kjører i dag. Har du velta nå? Nei. Jeg kjører rett i huset! Nei. Det ristet huset, så du det. Ja, jeg så det. Jeg holdt på å si at du kjørte rett i skåpdøra mi også. Skåpdøra. Jeg vet i hvert fall hva jeg skal gjøre etterpå i dag. Jo. Ja, jeg skal flytte den på så buntdaten, så vi slipper å drive og eire i flere høl. Ja, det er det. Nå må jeg ha alt her. Så må jeg ha alt her, ja. Hvordan går det med deg etter den der jakta vår på spøkelser? Ja. Det går bra. Ja, det er bra. Du har ikke tatt noe hjem, altså. Hm? Du har ikke tatt noe tilbake til huset ditt. Nei, men jeg merker du ble litt rar etter spøkelsesjakta, da. Nei. Jeg tror du har hun der siste i huset ditt, hun... Hva hadde du vært tatt, da? Patricia, heter du ikke det? Ja, Patricia, ja. Nei, takk. Lol, det var moro. Da skal jeg bo hos Tore for noe, da. Jeg håper folk likte det innholdet, ass. Ja, det håper jeg også. Fløtta da, jeg ser ikke noe.
Ja, men du parker jo så dumt! Du har en lang arm. Sånn. Hvor skal jeg? Du kan ta OP først. OP? Så kan jeg ta ut klart nede, så slipper vi drive oss og øvne opp at dører igjen. Så jeg tror vi kjører inn hos koret. Åh, det er en sånn liten flue her, sånn dritt, altså! Bananflugo! Han er bitteliten! Ja, bananflugo. Åh, gå vekk! Det er slektingen din. Nei! Jo. Det er deg. Nei! Jeg er verteflugo, jeg. Du er makt, du. Nei, nei. Sånn. Fram ned en rumball. Huk, sa jeg kraftmjøl. Nei. Jeg må passe på det, vet du, for jeg vet at du hukser så dårlig. Jeg husker veldig, veldig godt. Nei. Alle vet jo det. Sånn. Der. Jeg begynner å... Irritere meg med den døra der. Ja. Jeg skal ordne som sagt opp i dette etterpå. Nå får vi vente på han der gærningen. Men vi kan jo titte på en ting med da, mens vi venter på at han kommer ned. Og da kan vi titte... Vatten trenger da, kjenn da, vet du. Sånn, da var jeg her! Her, ja! Fy flat, ass! Og du kjører den traktoren min, Kevin! Planlagt business! Så, bunten! Klar! Du kjørte nesten i bunten! Nei, klar! Du hadde kommet til å ha den tvers innom veggen. Oi, jeg hadde ikke avstandsbedømming i dag, ja! Det er ikke bare i dag, må si det sånn. Det? Du er med en fin nisse. Nice. Ja, skal du klare å ta opp den der? Ikke det. Det tror jeg, ass. Ja, men piggen ville ikke ta opp bunten. Ja. Jeg bommet på den, vet du, Kevin. Ja. Til skal du kjøpe en ny kunstner som spreder opp med, ja. Den står der, den koser seg. Hvor var det jeg fant opp den da, Kevin? Den fant du tilbake inn i låven din. Perfekt. Nei, den fant jeg opp i elva. Nei. Fy flate, det første jeg ser, vet du, når jeg står opp og titter ut ruta min nedover her, så ser jeg den der, og der ligger det. Tenkte jeg, Kevin, din forbaskade! Du gjerne, ass. Jeg skulle ha oppgrinnet i deg, din donglebær. Nå skal man se noe hvor mange kyr Kevin kjører i her. Null. Du har allerede kjørt på tre. Nei. Fikk du det til nå? Ja, da! Bra! Rone donglebære. Jeg vet hvorfor du har bedre helse på grisa dine enn jeg. Fordi at jeg er mye bedre bonde på grisa enn du er. Nei, fordi at jeg gir mine børre korn. Jeg har mye bedre grunnleggende ferdighet enn du har. Du er grunnleggende, du. Ta opp døra! Sånn, kjør den opp på låven. Hæ? Kjør den opp på låven. Hæ? Kjør den på låven. Jeg hørte det første gangen av at du... Hvorfor skal du ned i der etter da? Nei, jeg skal ned og se da. Sånn. Men da er det greit nok, for at hvis vi fôrer fullt opp, så blir det jo aldri mer å gjøre oss disse dyra. Så da, jeg tror vi stopper der. Men, skulle du ha helm? Jeg skal ha helm til mine griser der. Har du kjøpt et slik helmblåser-ting i tang? Åh, nei. For hvis du har kjøpt det, så kan du reise til å hente den, så kan jeg lese helm til. Jeg har ikke noe helm, jeg. Det er bare du som har. Ja. Men da må du hente blåseren din, og ikke så kan jeg lese det. Jeg skal hente blåseren, ja. Det kan jeg tvilt si. Hvor du har parkert tvers inn av veggen min nå? Kevin! Nei, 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 nei! Fy flate, altså! Nå skylder herved Kevin med peng. Nei! For nå er den setoren der, den er din. Ja, ok. Den er det, ja. Du har det her med kjøften. Fy flate, ass. Om du bra kan du kjøpe den. Det kommer ikke til å gå an til å få opp at den traktoren din oppe her. Hva er det du har gjort for noe, Kevin? Der, ja. Du er gjerne, ass. Pass på snabberen min! Da skal jeg ned i butikken. Det skal vel du. Ha det bra, Kamerun! Jo, morna du! Kamerun! Skal jeg hente ut helmbunter, jeg? Det er en stengt port! Ja, jeg har opp porta mine, vet du. Det er en mus!
Nei, det er du. Skal vi se her da. Da skal jeg hente meg ut en helmbunt. Sånn. Men får vi vente på han da, for han bruker jo så lang tid på butikken. Så jeg tenker da at vi skal snu inne på lovaen her, hvis det går an. Og så skal vi komme oss ut om døren, og så skal vi vente på at Kevin dukker opp. Fy flata, altså den rundballepakkeren min, Kevin. Hva er det? Som du sette på trynet, kom til meg og sa at du ødelagt. Jeg får den ikke opp. Fy flata, altså. Grinna? Nei, rundballepressa. Pakkeren? Ja, pakkeren da. Ja, nei, men jeg skal vente på at han kommer til oss og bare se oss med snart. Ja, jeg venter enda, Eda. Nå, der, ja. Er du klar? Ja, jeg er klar. Så der, ja. Helt spildrende ny. Den er ny til Kevin har kommet bort til seg selv. Jeg skal ha med to stykker, sånn til veite. På en gang? Ja, det går bra. Ja, ok. Du valgte en veldig dum plass at jeg skulle lese det, men la gå. Du er gæren! Hm? Du er gæren. Jeg er gæren. Du kjørte på dongla. Ja, dette rettverket mitt, det har jo du vist at jeg braka i dag, så. Hva er det du har gjennom veggen enn du har? Nei, det er den der du plasserte da, den fore fingertangen. Det var jo rart. Kevin, ass. Nå har du braka loveveggen min, og så har du braka setoren min, som er nå din. Også, ja, det glemte jeg. Men det har jo Dikken sett, og det var jo da Kevin braka Dacia min. Du er sånn der... Nei, jeg har ikke braka Dacia din, det var det selv. Du skulle høre høgger, du, vet du. Hva er det selv? Sånn... Ha det... Dette kommer aldri til å gå bra, bare slik at du vet det. Jo da. Nå skal vi følge etter Kevin til Beins, og se at han mister den der. Der ja! Jul! Hente traktoren min med en gang, jeg da. Jul du, Lars. Du kan like så at beame bort med den bunten. Nei, sett den opp i hølet. Skal du tryne mer? Nei, men jeg kjørte jo med at UL, det var en billig vei. Ja! Du billa, du vet det, som var i vegen. Se her, jeg her ligger noe diller. Kom og se. Sånn. Fy flott. Stopp, herregud, gæren du. Ja, men jeg skal jo brime til. Da ja. Du er så gæren. Nei! Jo, jo. Jeg får være snill da, så får jeg legge den på slek i stedet. Ja, gjør det du. Snill og snill. Den er slem. Kjør da, Kevin! Du er treig, Kevin! Nei, nei. Kjører bra, jeg vet du, i forhold til andre. Ja! Gjerne du er! Ja! Se på den bunten der! Well spot Kevin, sier jeg da. Der ja! Det er noe jeg skal si da, at du får bruke din egen traktor. Wall! Nei. Ja, men hvordan får jeg ut snabelen? Du må vri opp med tasten din. Hæ? Med tasten din. Med tasten min? Oi! Musetast. Mener du? Nei, flate! Men du skal sprute den oppi her da. Tabdøra mi. Her. Tabdøra mi. Ja, men du skal ikke ha det inn der, du skal ha det her jeg står. Nei, nå ljuger du. Det er ingenting inn der. Skal ha det inn døra. Ja, men det går ikke. Ja, jo. Nei. Det eneste rop når med deg er laus gris. Hva skjer? Du må sprute den i det tegnet her, sier jeg. Ja, ok da. Så du må ta den ned, vippe ned denne der pipa di. Skjer ikke noe? Kjem ikke til å få opp dette, du. Nei. Du er klød. Sånn, ja. Hvordan får jeg den der, ja?
Det skjer ingenting. Ja, men du står jo på teggene med denne marsjen da. Du må rygge ved siden av tånd. Sånn. Der har du ødelagt den nye marsjen av di, og så har du ødelagt hjelet ditt. Nei. Fløtte da. Du er lagt da, inn i rygge. Det skjer ingenting. Vippen meg ned. Det er jo hvordan du gjør det. Du fant jo ut i sted. Der ja, det funket! Ja, jeg sa det, ja, så her, ja. Kevin sprutter rett i bakken han da. Og så går du sikkert inn til grisen. Det er ikke noen gris. Det gjør det. Skjerp det du er! Neste oss. Skal jeg... drite eksospøtta di? Nei. Sånn! Ja, du har en tøypi der. Nei. Jo, du har det. Den er ikke der. Hm? Den er ikke der. Registrerer den ikke? Jo da, men det er fullt. Åh, Granglebelg. Du lurer meg, Kevin. Ja, du er jo enkel å lure. Du har jo så enkel hjerne til. Fy flate for deg. Du rar meg ikke igjen. Pøbelnisse du er i dag. Se på meg nå, skal jeg rygge inn i hølet. Hvor har du egentlig gjort av hengeren min? Henger? For du henger. Du lånte hengeren min til å fôre grisen din. Ja, den er jo borte ved grisen din, den da. Ok, skal du kjøre traktor og henge, eller skal du kjøre maskin og skuffe? Jeg skal kjøre traktor og henger. Nei, da får jeg... Ja, men fløtte da! Det er ikke mas på meg nå, Kevin. Det er alltid Thor, vet du. Da får jeg hente maskinen min, da. Nå bremser jeg! Ikke jeg, jeg kjører på. Fy flate, ass! Oi, grisen skrek i øret mitt. Du er pøbel. Nå skal jeg hente gras og slappe av nå. Hent gras, du din nisse. Gras? Du gikk fem på, du da. Du skal hente i denne siloen borte hos deg. Kraftmjøl, grisemjøl. Det er tomt der borte hos meg. Ja, nå må du få bestilt opp dette. Åh, donglebær, ass. Hvor har du gjort av traktorskuffa mi? Det spør ikke du meg om, for å si det sånn. Åh, må jeg lete etter skuffa mi går sikkert. Heile episoda på Finn.N. Hahaha, åh, jeg hukser det. Jeg håper du har tatt den ut, ass. Thor, det har skjedd noe rart nå! Hæ? Det har skjedd noe rart nå her. Hva du har gjort nå? Nei, jeg glemte. Jeg så det, du sto fast oppå hjelet, du da. Nei! Jo, her. Jeg fant skuffa. Åh, fordømme disse jævlesolpe. Da får jeg hente ved den der fantastiske marsjena mi, da. Barababam-bam. Den som alltid hjelper Kevin når Kevin ligger på siden og har problemer. Haha. Kevin er en beltemann. Du er rar, ass. Nei. Hva skal jeg ha mineral for? Nei, grisemjøl. Irriterer meg at jeg ser denne der gjennom lovveggen min. Kevin! Fiks opp at dette er det. Nei, jeg må gjøre alt i denne verden her. Sånn. Nei, du må ordne opp i dine... Du må ordne opp i dine egne påfunn, ikke mine påfunn. Jo, jo. Nå kjører Schaeffer, så nå er det bare å passe seg. Hvordan får jeg bestilt? Nei! Det vet du, du må ta telefonen din og ringe, da. Ja, men hvordan gjør jeg det? Jeg har ikke nummer, ass. Å, herregud. Det skal hjelpe han der bølla i. Oi, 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 oi. Du driver med nå. Kjørte på grisen. Fy flate. Ja, det er bra du kjørte på din egen gris i hvert fall. Nei, nei. Da må vi fôre opp med damen, vi gjorde det bare slik veldig fort og gale her. For det er jo, ja, det er en traktorhenger som bare kjører at og frem ifra Kevin. Men han skal komme at, og så skal han ta laushelm ifra høyloftet, og så skal vi få kjørt det inn. For da får vi dessverre ikke brukt henger eller noe slikt noe, for den døra her er veldig lite. Så, ja, som dere kan se, det er noe gale her, så her er det, ja, det er ikke så bra å se på, men vi ble si det. Kjør forsiktig nå, din gang! Sånn, ja! Dette fikk jeg med meg, vet du. Dette fikk jeg med meg, ja. Nei, nei. Åh, han der, ass, kjører som skulle være alldeles gæren, han. Nei.
Jo. Så der, ja, nå står man og ser på at den nesten tryner inn på gården min. Aldri gjort det før. Nei, du har aldri stått med nasatuppen ned og bakhjulet opp, du, og skreket hjelp! Så der, du kjørte ut på jordet! Ja, jeg må jo, det var hennes minste plass. Du, veggen min, din gærning. Gåkk! Nå er det spennende å se nå, da. Hvor mye helm er det vi egentlig har? Får vi dekke alt, da? Ja, det må vi vel. Hva som egentlig står her, da? Helm halvfullt. Så der, ja, kjemen, vet du, full gass, Johan. Oi, maskin! Det? Ikke kjør på maskina mi, da blir det månelyst her. Jo. Ikke tipp rett foran døra! Neida, langt unna, slapp av. Ja, det er fin ut når jeg kommer rundt hjørnet. Skranglebelg. Du sa det der, du, da! Ja. Yeah. Vær så god! Kevin, dette kommer til å bli kjempemykje rydd opp, at. Jeg vet det, lol, ha det bra. Hvorfor tippa du ut alt? Kevin! Hva gjør du? Hvorfor tippa du ut alt? Nei, du vil ha alt. Mange liter var denne der engelen? Jeg vet ikke, tre. Tre liter, du. Hva du driver med her nå? Hoppa. Kevin, ikke kom så fort, da! Nei, jeg bremser ikke å se på deg. Se der, jeg roter hodet i gang, vet du. Nei. Klarer ikke det her engang, vet du. Simpel jobb. Se på grisen! Ræva i vinduet. Jeg vet det. Du er gal, du er. Han trengte ikke akkurat kjøre langt inn for å få inn den her, men. Nei. Hva som skjer her i dag? Du har et skikkelig rart grisehus. Ja, jeg vet det. Det er ikke helt bra, dette der. Men all den oppatryddingen av den helmen, den irriterer meg. Jo. Ja, det er mye arbeid. Jeg ser på deg, ja. Lol. Er det fullt alt? Oi! Ja, det blir her på bakken, da. Nei, det er ikke fullt. Hvorfor får jeg ikke lov til å ha inn, da? Du må tømme lenger inn, heter det. Jeg tippet deg her i stad. Lenger inn, sier jeg. Og du bomma du har. Ja, det gjør ingen. Nei, men... Jeg tok en Kevin. Nei. Men... Der ja, nå begynte dette å fungere som det skulle. Skjønte ikke hva som var gale. Da var det masse potet. Ja, men poteten vår blir veldig bra. Ja. Fyppla. Pass deg! Et høl. Hvor mye blir det nå? Gjørsla 100%. Det er snart fullt. Ja. Jeg kjente å kjøre på seten din. Nei, det gjør du ikke. Jo, du har parkert den i vegen. Ja, du kjører i vei. Det er egentlig bare fin Kevin-jobb da, å drive og ha en helm. Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes jeg... Ikke drive med tull. Hva da? Ding, jeg har ikke gjort noen ting. Jo, merker det, Ina. Slag. Nei, det er du. Dette der, det er at halve grisen står gjennom min egning av det. Ja. Det er siste gang vi bruker dette, for å si det sånn. Ja. Hvor har du hengeren den nå? Der. Hm? Der. Men jeg tror da at man må ha helmen opp at de henger. Nei, da han ligger, du kan kose seg der. Da blir den blei ut. Hvor ser jeg bakover nå? Ja. Høh! Høh! Du kom ifra henne! Taket. Fy flatt, ass. Kevin, du er gæren. Nei. Du er hjemme, Pyr. Ikke kjør på meg, du! Jeg hadde den i feilgir, ja. Det hadde du. Det merket jeg. Du holdt på å kjøre på meg. Nei. Jo. Kjør du fint selv. Å kjøre på meg selv. Skranglebær, ja. Jeg tror jeg har hatt en 3-4 skuffer, så er det fullt. Ja. Da er det ikke mye så digget ute. Nei. Jeg tror faktisk det er en 3-4 skuffer som ligger ute etter jeg er ferdig. Ja. Der, ja. Henger den i feil enda på traktoren. Aha. Det blir tomt, det er jeg sikker på. Nei, det er...
er ikke jeg sikker på. Du er rar. Du er rar, du. Nå er døra lukket igjen, for å si det sånn. Nå er dagen over. Ha på døra! Ha det bra, Edda! Ha på døra! Gjerne, Kevin, ass. Vi må stenge med inne. Ja, dagen var jo over. Nei, det er han ikke. Kevin, han, på slutten i dag, så skal han rydde han. Hva da? Nei, du skal rydde alt. Jeg har ryddet masse allerede, det vet du veldig godt. Oi! Sånn, kjør det på det. Nei, jeg er stor super her. Og nå da... Halv skuffe til S er fullt. Ja. Ikke leik med døra, Kevin! Nei, jeg sa ikke, jeg skal ikke leke med døra her, slapp av. Du, må deaktivere den trikken der. Jeg skal det. Gjerning, ass. Var det for noe en press? Nei, det var ikke noe sånn greie. Sånn dra ting. La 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 la. Resten kan bare ligge ned, vel? Nei, men jeg skal rydde. Det som eventuelt blir lia natt på gulvet inne, hvis jeg får tømt sko på helt, det skal få ligge opp slik at det fyller seg opp selv. Det ble ganske mye, så ble det lia natt på gulvet. Ja. Det der... Sånn, nå kan du ha et døra. Jeg må alltid jobbe. Det må du. Det er bare sånn det er, det. Det er lat, ass. Du vet, den som ikke kjører maskin, han skal alltid stå og passe på han som kjører maskin. Nei, ikke jeg. Jo. Rydd! Jeg hadde ikke vi hatt med det som HMS-sjef, ass. Jeg er jo det. Nei! Nå tar jeg og kjører, jeg. Nei! Nå kan du stå der til jeg har fått rydda opp. For det? Men du skal rydde i dag, vet du? Man har pratet på det kjempelenge, at man skal bli flinkere på å holde det ryddig, og dagen... Jeg rydder masse siste gang, husker du ikke det? Alt var pent, så kommer du og roter. Kevin! Ja? Kom hit, så jeg får deg 392 liter av mini-hengeren din. Ja, men det kan du ha opp i skuffa. Kom hit! Nei! Nei, jeg er sikker deg, må si det sånn. Kevin, din slags fordømt! Kom hit, Mary! Nei, tøm det selv. Bam, hit, Mary, sa jeg. Du gærne, ass. Du, nå utlegg du maskina mi. Fy for lat, du er lat! Nei, jeg er rask. Du! Hjelmet mitt! Kevin, traktor og henger og hjel. Jeg gir opp. Ja, du gir opp? Ja. Det har ikke du folkeretten til. Det har jeg ikke det, nei. Det er jeg som har folkeretten til å gi opp med den gærne påfunna dine. Jeg har ingen påfunn. Jo, det har du. Sånn, nå skal vi bort og måle huset til Kevin. Æsj. Med gammel motorolje. Særlig. Du er gæren. Nei. Skal vi se da. Hvor er Thor nå, da? Han? Han er i traktoren sin. Pass det! Nå skal jeg bare... Hvorfor hadde du opp på takluka mi? Jeg har ikke hatt den opp i det hele tatt. Skal jeg hadde den jo akkurat hatt, jo. Oi! Du gikk jo nå, da. Her? Heh, nå har takluka mi sett seg fast. Få se. Nei, der. Skulle ha vasket traktoren din du, eller? Ok. Men vi skal sjekke ut da, for at jeg tror kanskje maisen vår begynner å være klar for innhøstning. Maishøl. Men så. Vekst. Den er et av det befengte strøket. Ja da. Nei, ikke kom og vis deg hva det her! Fytti katta, stakkars folk. Nå fikk deg vondt i augutten sine, Kevin. Nei, det finner vi egentlig ikke. Å, du har vasket min, du har ufrivillig, din fordømende gris. Njaa! Ikke det trivelig? Da var det her min dag. Nei. Tenkte jeg. Nei. Men skal ikke kjøre med traktor langs, da? Ja, du kjem på, du da. Gærning, får ikke løp til å kjøre. Får ikke løp til å kjøre traktoren min. Du! Hva da? La den stå nå. Men ja, jeg må bare dobbelt sjekke at jeg så rettikt. Der er det... Nei, men vi er ikke ferdig, nei. Det var... Det er feilmelding, det. Men du? Ja? Borte ved leiehuset ditt.
Ja, hva er det med der? Der har jeg to joler. Hos Hvordan er jeg på Olga? deg, ja? Ja, det er bare tull. Ja, jeg hadde håpet på at vi kunne ta helm neste gang, ja, men det kan vi ikke. Nei, meis, mente. Kom igjen, nå går vi opp til meg. Ja, takk, ja da. Nå skal jeg lage mater i dag. Æsj. Så i dag blir det raspeballer. Nei! Jo. Ikke dine, i hvert fall. Nei, du vet hva raspeballet? Ja, da, slapp av, du da. Med kvit saus og potet og tot. Det sprang tvers inn av døra, du da. Ja. Fy flate, du er... Kevin, slutt å slå til lyset mitt. Det er så stygt å lyse på. Nei, nå er vi hos meg. Nei, jeg vil ikke. Nå skal du lyse hos deg selv. Du er så gæren. Du? Ja? Hva har du i boksen til TV-en din? Det får ikke du lyst til å vite. Det er strengt hemmeligholdt. Hva er det du driver med der? Jeg tar av boksen din. Det eneste jeg så at du gikk opp og ned til den der. Nei, da du så ingenting, du. Men ja, det begynner jo å bli en liten sånn her ting da, med disse episoden til meg om Kevin, at vi gjør egentlig veldig mye tull, og så gjør vi lite arbeid. Var ikke det tull i dag? Åh, vi har tullet en del. Nei, masse gris. Og så har det stått traktorer på huet, bunt som har dødt ut, kjørt på gjerdet. Ja, men det var greit. Men, nå er det jo faktisk i den forstand at vi skal jo egentlig, hvis vi skal følge alt som har vært noe lenge, så er det ikke så mange episoder uten at før vi skal flytte, så det blir en ny, frisk start også, da. Det blir det. Som jeg fortalte, dette er som en innkjøringsmap på å komme tilbake satt i gamle gjenga, tenker jeg. Høres ikke det er lurt ut? Nei. Jo. Ta og stopp taklampa mi, holdt på å si vifta mi. Det er ikke noe gass! Fy flatt. Too late. Jeg skal komme opp og besøke deg i morgen. Vi skal starte hos Kevin i morgen. Oh. Ja, det har jeg bestemt i dag. Flate, bilen min! Du har ikke bil, du har noe lyset går av. Det. Jeg kjente deg i traktor i morgen. Æsj, jeg mener. Ja, men med det tullpratet der, så tror jeg Kevin skal få si av deg. Ha det bra! Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med dem. Ja, det er bra. Du, kom tilbake, satt og et raspeballen din, fordømme det. Kevin!